I Vesten man opptatt av at enkeltindividet skal ta frie valg, men alltid valgfriheten bare et gode? Flere psykologer og filosofer har etter hvert sett at mange selvstendige og frie valg ikke alltid fører bra ting med seg, noe den amerikanske psykologen Barry Schwartz beskriver i boken sin The Paradox of Choice, Why More is Less. Valgets paradoks, hvorfor mer mindre. Han skriver om hvor ineffektivt det kan være for individet med for mange valg. Han har sett på flere eksempler som handler om at jo flere valg du har, jo vanskeligere har du for å ta valget, og jo mer misfornøyd du etter at du har tatt valget. Grunnen til dette at mange blir lammet av for mange valg. Et eksperiment som har blitt gjennomført viser for eksempel at kun 3% av kundene som får presentert 24 forskjellige syltetøy, kjøper en krukke, i motsetning til 30% som får presentert 6 krukker. Opp til et visst tall mangfold bra, men over en grense blir det for mye. Grunnen til at du blir misfornøyd etter at du har tatt et valg handler om en nagende usikkerhet om du har valgt riktig. Med så mange valg nyansene så mange, og du vil ha noe som helt perfekt, som kanskje ikke eksisterer. Filosofen Kaja Melsom har i boken Frihetstyranniet skrevet om hvordan mange mennesker i dagens samfunn blir lammet av alle valgene de har. Hun mener at frihetsidealet fører til at flere og flere blir engstelige og misfornøyde. Når man ikke klarer å nyttiggjøre seg friheten på grunn av mengden valgmuligheter, blir det vanskeligere å foreta valget. Friheten blir sett som det ypperste av alle goder, men det ligger kanskje i menneskenaturen og ville noe annet når man endelig har fått det man har kjempet for. Dagens ideal at man skal være impulsiv, kreativ, skape noe nytt, være unik. Når man ikke klarer å leve opp til dette uendelige potensialet som friheten gir, føler man skam. Hun definerer den vestlige skammen som følelsen du får når du ikke klarer å leve opp til dine egne standarder. Dette har ført til skamlidelser, som for eksempel depresjon, angst, spiseforstyrrelser osv. Man tenker ofte at innvandrere så redde for hva folk vil tenke og si hvis barna bringer skam over familien, hvis de bryter grenser i det miljøet foreldrene tilhører. Skam finnes også i det norske samfunnet, men nå det knyttet til at man ikke går egne veier og skiller seg ut. Selv om man i ungdomsårene ønsker å være en del av flokken, ønsker man også å være den beste i flokken. I noen ungdomsmiljøer konkurrerer man om å være best trent, penest, ha de dyreste klærne og den dyreste vesken. I andre ungdomsmiljøer konkurrerer man om å være den mest kreative, ha den villeste hårfargen og gå med den sterkeste sminken. Normene for hva som gir status forskjellig fra miljø til miljø. Mange føler at dagens samfunn og fokuset på sosiale medier krever at man også må vise det frem. Det blir mer tydelig enn noen gang om du har lykkes eller ikke. Man snakker om individualisme, men sannheten at det bare en annen form for hva vil folk si. Satt på spissen kan man si at mens mange innvandrerfamilier konkurrerer om hvilke av deres barn som klarer å tjene penger, bli lege og bli best gift, konkurrerer norske familier om hvilke av deres barn som lykkeligst og mest selvrealisert. Og det som verst kanskje at etnisk norske familier ikke klar over den forventningen man har til barnas lykke, og at det like slitsomt som innvandrerfamiliens, kanskje til og med verre.